Hei og velkommen. Dette noe av det som preget fondene våre I februar. Korreksjonen fortsatte og fortsatt fallende råvarepriser. Finans ble også rammet av nedgangen. Korreksjonen som preget inngangen til året fortsatte også et stykke ut I februar, og særlig banker og andre finansinstitusjoner har blitt rammet av nedgangen I starten av året. Finanssektoren har blitt hardt rammet av investorenes bekymring for lavere rentemarginer og frykten for at bankene har fått for stor eksponering mot et fallende råvaremarked. Men hvis bankene selv var engstelige for råvareeksponeringen, så ville vi trolig sett en nedgang I bankenes utlån. Mens Europas ledende økonomier har hatt negativ inflasjon, så fortsetter den amerikanske prisveksten å overraske. Inflasjonen nærmer seg nå målet til den amerikanske sentralbanken, men det fortsatt stor usikkerhet knyttet til om de vil sette opp styringsrenten ytterligere I sitt møte I midten av mars. Skagen Global har en overvekt I finanssektoren, og det har ført til at fondet har prestert dårligere enn sin referanseindeks I februar. Men på den positive siden så leverte Skagen Vekst og Skagen Fokus markant bedre avkastning enn sine indekser. Hittil I år ligger samtlige aksjefond litt bak sine indekser, men det nå tegn til at korreksjonen nærmer seg slutten. Av rentefondene så hadde Skagen Kredit en god måned, mens obligasjonsfondet Skagen Tellus havnet et stykke bak sin indeks. Og ser vi på årets to første måneder under ett, så ser vi at rentefondene ligger litt bak sine referanseindekser. Så tar vi en rask titt på hvilke selskaper som har bidratt positivt og negativt til avkastningen I måneden. Skagen Globals liste toppes av det kanadiske gruveselskapet Lundin Mining sammen med Volvo og den amerikanske matvareprodusenten Tyson Foods. Tyson har levert imponerende resultater hittil I år, og selskapet nærmer seg nå kursmålet. I Skagen Contikis portefølje så hadde det koreanske kjemi- og polysilikonselskapet OCI en god måned. Selskapet steg 50% på tegn til at rammebetingelsene for polysilikon I ferd med å bedres. Og polysilikon det brukes blant annet til å fremstille solcellepaneler. Det var skandinavisk på topp for Skagen Vekst. Norsk Hydro og flyselskapet Norwegian har levert gode resultater sammen med Volvo. På tapersiden så finner vi Credit Suisse, Continental og Samsung Electronics. Det franske kjøpesenterselskapet Mercialys en av vinnerne til Skagen M2. De fortsetter å rapportere gode tall og leverte bedre resultater I 2015 enn forventet. Vinnerlisten til Skagen Fokus preges av amerikanske selskaper. Pan American Silver, AirCap Holdings og South 32. Den negative siden den toppes av AIG og Citizens Financial. Av det var en rask gjennomgang av hendelsene I februar. Lurer du på hva som skjer I fondene, så anbefaler jeg at du abonnerer på våre nyheter. Så holder du deg oppdatert. Takk for at du så på.